Hallo alle sammen, Matboksen her. Velkommen tilbake til en ny episode av Hyrule Warriors Age of Calamity. Nå er det på tide med Each Step Like Thunder i Fort Hateno. Jeg tror dette partiet her ser greit ut, så la oss gå. Working together, they successfully recaptured the citadel. Shortly thereafter, they found Robbie, who had barely escaped from the laboratory after the Yiga clan infiltrated its walls. The party soon learned from Robbie that Pura had also escaped the laboratory, making her way to Fort Hateno in Dakuda. The stronghold, however, was besieged by enemies. Link and the others departed promptly for Fort Hateno. But who would quell the ceaseless onslaught of guardians pouring onto Hyrule Field during this time? This is like a nightmare. You needn't sound so defeated. Together we'll put a stop to it. But how? Look how many there are. I would likely have died if it wasn't for your courage. But I'm still here, and Nabora still has its pilot. I'd wager nothing can stop us. We will triumph. Exactly. Well then, let's begin. Will you take my hand? Yes. Nå skal vi tydeligvis styre Vana Boris, ok? Det er kult. Jeg håper ikke det er noe sånt om å beskytte en byl. What? Hvordan har jeg fått 2000 chaos allerede? Hvordan er det mulig? Kan noen fortelle meg hvordan det er mulig? men jeg klarer ikke. Men jeg må si at jeg synes Vana Boris er den kuleste. Den kuleste Divine Beast, det er i hvert fall det jeg liker best av dem, er Vana Boris. Det er mitt favoritt Divine Beast. 2013 kom bare flere og flere. Overalt. Jeg må bare putte opp guarden min her, altså. Og så bruker vi en lightning strike, eller hva den heter. Nei, lightning onslaught. 4000 kjøs, wow! Det er sykt mange enemies her, da. Vi må ta ut resten av disse her, og de trenger ikke å være her og angripe oss. Hvem er det som angriper meg nå? Eller bare at jeg gikk tom for strøm? Vi har beseiret hver eneste guardian, da. Det er ikke ille bare det. Oh my god, det er helt sykt mange. 6000. Strike like a flash of lightning. A huge guardian force has appeared. Ok, det er vel kanskje ikke så bra vel. 7000 chaos, dude. Hvor mange chaos er det man liksom skal få på den banen her? 8000, jeg kommer til å få sikkert bortimot 15000 sikkert når jeg er ferdig. Skal ikke forundre meg. Defeat many enemies before... 30.000 enemies, da! Ok! Det er der vi er. Vi er der! 30.000 enemies. Ok, greit. Vi er der, ja. Jeg fikk tatt ut noen her, da. Det var ikke så alt for lang reach på den, dessverre. Vi får ta ut disse guardians nå til luften. Å, herregud, det kommer en guardian mot meg. Even more guardians have appeared. Det er fint, det. La oss bruke en lightning onslaught. Det angrepet der er så sykt fett. Jeg elsker det angrepet der. Det er så sykt... Det er dritkult angrep. Vi må fortsatt ta ut 17.000 på 5 minutter, da. Om vi kan få til det er et spørsmål. 24.000. Ok, vi nærmer oss. Og det kommer enda flere guardians. Vi nærmer oss der vi skal være da. Oh my god, ok, jeg bruker lightknappen. Jeg satt fast. Jeg vet ikke om jeg får tatt noen der, da. Jeg sitter fast bak steinen. Hvis jeg får vekk guardiansene, så hjelper det. Og det var en del enemies bak her. Oppe i luften. Vi fikk ut mange guardians da, det er jeg veldig fornøyd med.
Det var veldig irriterende. Og de driver og skyter på meg. Ta fram skjoldet. Jeg kan ikke bruke skjold. Jeg kan ikke bruke skjold. Det er ikke bra. La oss bruke Lightning Onslaught og se om vi ikke får det vekk på den måten der. Oh my god, the lag is real. Vi nærmer oss. Vi er bare som 1700 unna omtrent. La oss rushe litt her. Jeg har ikke noe mer elektrisitet igjen. Her var det mange enemies da. Her er kanskje nok enemies. Det er kanskje akkurat nok her. La oss prøve en Lightning Onslaught og se om det er nok. Åh! Det var nok, vet du. Og da klarte vi det. Det var faktisk ikke så veldig vanskelig likevel. Jeg trodde det skulle være vanskeligere. Men det spånet inn monster hele tiden, så det var egentlig ikke så veldig vanskelig likevel. Det er veldig fint. Until the battle is done. A vie after my own heart. You never give in, huh? Urbosa and Riju took control of Varnaboris, working to stem the never-ending flow of Guardians. Taking advantage of the opening Urbosa had provided, Link's party began their assault on the enemies surrounding the periphery of Fort Hateno. Okay, oh! Nei. Og jeg vil ta den kaninen. Hvordan skal jeg få tatt den kaninen? Kan jeg skyte den herfra? Hvorfor funker ikke det der? Jeg har ikke lyst til å ta den kaninen. Ok, vet du hva? Dere må gjøre deres. Jeg skal ta denne kaninen. Om det så er det siste jeg gjør. Fikk jeg den? Jeg føler litt at jeg ikke fikk den, men jeg er ikke helt sikker. Jeg føler jeg traff den, men samtidig så føler jeg at jeg ikke fikk det til, hvis du skjønner hva jeg mener. Ok, men det er tydeligvis noen guardians der borte, så vi får gå og aide The Hylian Captains. Sånn at de ikke dauer fra de forferdelige guardiansene! Ikke prøv å charge på meg. Ok, her har vi ikke en guardian, men vi har en Silver Moblin. Det er ganske farlig i seg selv, jo. Ok, der fikk vi tatt ut Silver Moblinen. Veldig fornøyd med det. Da aidet vi kapteinen, og da kan vi fortsette videre. Til neste outpost for å videre aide de andre Hylian Captainsene som sikkert har et stort problem med noen monster her. Jeg kan egentlig dele opp da, så for eksempel Mipha, du kan gå opp dit og ta den Firelineen. Så kan jeg gå inn her og ta denne Silver Moblinen som står her. Enda en Silver Moblin ut av bildet. Da er det egentlig kun Lionel som står igjen. Så da kan vi bytte til Mipha, som sikkert er rett utenfor nå, ja. Her ser jeg Fire Lionel. Så får vi se hvordan det går. Har jeg noen is på meg? Det vet jeg ikke. For da kunne det gjort dette veldig lett. Jeg har Ice Rod, faktisk. Da gjør dette her alt til en lett affære, for å si det sånn. Weak Point Smash. Kom igjen, Mipha. Vis meg hva du kan. Jeg synes egentlig at siden Mipha er en vannkarakter, at vannangrepene burde vært sånn supereffektivt mot Lionelen. Men jeg tror ikke det har noe å si. Dessverre. Unfortunately så har det ikke noe å si. Ok, der fikk vi tatt ut Lionel også. Bra, da har vi gjort det første vi skal gjøre.
Oi, det så ikke bra ut. Det var en guardian som presset seg gjennom et eller annet her. Akkurat hvor den er jeg ikke helt sikker på. Og det sykt mange store skapninger ute på battlefielden. Jeg har på følelsen at vi må ta ut alle, kanskje. Jeg ikke sikker. Vi skal head for Fort Titano. Så kanskje vi kan komme oss dit før vi dealer med alle disse skapningene der ute, da. Det kan det godt hende. Hei, jeg i Fort Titano nå. Og det masse guardians her. Jeg bare gjør sånn her for å få de til dette vekk litt grann. Stand down, princess, I beg you. Defeat the guardians. Ja, vi skulle defeat dem. Ok, bra. Jeg håper Link og de kommer bort hit for å hjelpe meg. Jeg regner med de gjør det. Don't let Fort Titano fall. Det skal vi ikke gjøre. Det er det siste vi vil. Vi vil ikke at den skal falle. I det hele tatt. Weak point smash. Jeg tror det er bra jeg brukte A-knappen, for da tror jeg disse guardianene mistet beina sine, og dermed alltid har weak point gaten fremme. Som er egentlig veldig fantastisk. Jeg har en A-knapp til, jeg. Og ikke redd for å bruke den. Oi, det tok mye liv. Det tok veldig mye liv av guardianen. Mye mer enn jeg trodde det skulle gjøre. Og den andre døde av det, faktisk. Ikke verst. Bare litt igjen til på denne guardianen her. Sånn. Da fikk vi beseiret alle guardians som var utenfor Fort Titano. Skal vi da gå inn? Your thread will be cut here, Your Highness. Impossible! Oi, nå spiller jeg som Zelda. Det virker som Zelda har åpnet magien sin, og hun bruker magi! Så kult! Oh my god, den har lyspilene. Det er fantastisk. La oss drepe disse blightene en gang for alle. Smak på lyspilene mine, du. Ok, hvor er Waterblight-gen? Der er Waterblight-gen. Han ligger her skadet på bakken. Du, Zelda ble plutselig veldig overpowered, føler jeg. Så bra, der tok vi ut begge de, men det er vel to blighter igjen? Er det ikke det? Jeg trodde det var to av dem igjen. Hun bruker i hvert fall lysmagi, da. Det kommer flere guardians, men jeg tror ikke det blir noe problem for prinsess Zelda da, som hun har channelet sin indre goddess Hylia, holdt jeg på å si. Her har vi en guardian. La oss ta en all-out attack på denne guardianen. Captured outpost. Åh.
Er det vi skal? Ok. Da gjør vi det. Da sender jeg meg selv borte dit, og så kan Mifa gå... Mifa, du er der nede. Da kan du gå dit. Link, du kan gå bort dit. Og så går jeg, Zelda, opp til det keepet her oppe. Ikke angrepp meg! Highland Captain is in a tough battle. Ok, men det gjør ikke noe han devler da, egentlig. Sier vi. Det er litt feil å si det, men at jeg er opptatt med andre ting. Hva skjer nå? Oh my god, jeg følte ikke helt med. Jeg tror jeg akkurat drakk det, da. Hva gjør jeg nå? Jeg vet ikke helt hva jeg gjorde, men kult var det i hvert fall. Det må jeg si. Var det den gyllene ringen som er rundt Guardianen? Jeg vet ikke hva det er, men har jeg fanget den i et eller annet? Jeg føler at jeg har gjort noe, fanget den i et eller annet sted, eller noe sånt. Release power, enabling instant powerful attacks. Release power, enabling instant powerful attacks. Hvor lenge er de holdet inne? Ok. Å, da bruker jeg bort den der... Eller gjorde jeg det nå? Jeg vet ikke helt hva jeg driver med. Jeg bare trykker på knapper. Så jeg charger meg selv opp, på en måte. Er det det jeg gjør? Når jeg bruker den? Ja, for det tar vekk... Ja, det er det jeg gjør, da. Ok. Veldig kult. Men det bruker opp min gule ting, da. Men uansett, det gjorde jo at alt ble veldig overpowered, så det liker vi. Ok, vet du hva? Den nye Zelda synes jeg er mye bedre enn den som brukte Sheikah Runes, for å si det sånn. Må jeg aktivere den eller sånn? Eller holdt det bare å... Ok, vi skulle bare sikre dem. Men da kan jeg gå og hjelpe Highland Captain, mens Mifa og Link gjør sine ting. Men det ser ut som de sitter fast et sted. Wow, ok, det der var ganske kult, ass. Veldig, veldig sterk prinsesse Zelda vi har fått nå, må jeg si. Å nei, det er en Lionel her også. Jeg tror ikke vi har tid til å drive med det her, egentlig. Vi må egentlig ta over outpostene. Ok, så hvis Zelda driver med Guardiansene, så kan vi andre fokusere på å ta over keepene. Jeg skulle gjerne hatt en fjerde karakter, altså, og styrt. Jeg skulle bare si det, ass. Jeg må bare skippe alle disse monsterene her, ja. Og gå dit jeg skal. Rett og slett. Løpe forbi alle Guardiansene jeg finner. Å, herregud! Å, nei, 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 nei! Å, det var så vidt, det var så vidt. Jeg må løpe inn her. Jeg må forte meg. Ikke skyt pil på meg. Vi har ikke tid til det der. Jeg må ta over den outposten her. Å, her var det Guardians også, vet du. Her var det også Guardians, ja. Oh my god. Oh my god. Ok, jeg vil bruke bort den, altså. Highland Captain is on the verge of defeat. Ja, Zelda, kan ikke du gå bort og aide han, da? Ok, en ute. Da er det en igjen. Jeg skulle trengt litt healing, ass. Åh! Vet du hva jeg burde lage før jeg gikk inn her? Jeg lærte jo nettopp en Fairy Potion som vil revive deg hvis du dever en gang. Så jeg burde laget meg det før jeg gikk inn hit. Men det gjorde jeg ikke. Men der tok vi det ut på også, da. Heldigvis. Da bytte jeg til Mifa. Hun er å slåss med en Guardian. Og det har vi ikke tid til. Så jeg må bare stikke mot de andre outpostene. Ok, der tror jeg hjelper kapteinen. I think. Så da bytter vi til Mifa igjen. Hun er på veien sin, men hun ble stoppet! Og så ble jeg elektrokutet på veien. La meg komme vekk! Jeg vil ikke være fanget her! Jeg må ta over disse outpostene. Nå har jeg ikke tid til å ta ut alle disse monsterne som er på veien her. Den banen her... må det være helt forferdelig å leite etter Korox på, tenker jeg. For det er så mye annet som skjer, så det blir sånn så stressende hvis jeg skal... Hvis jeg skulle gått og leite etter Korox også, så hadde det blitt veldig stressende. Så jeg leter ikke etter Koroks, jeg tar de jeg eventuelt finner. Bra, bra. Da er det kun en outpost igjen, som vi må fokusere på. Og Mifa er nærmest, egentlig, så vi fortsetter å være Mifa. Jeg vet ikke helt hvordan det går ut på battlefielden der. Link ser ut som bare står stille og ikke gjør noe spesielt. Så han kan jo gå bort og hjelpe Zelda eller noe sånt. Vent, hva er dette for noe? Det er en Ice Guardian inne i keepet der. Vent! Gå dit du, Link, og hjelp deg med White Maned Lionel. Jeg har ikke fulgt med, vet du. Jeg har ikke fulgt med på Fort Ateno. I sted så sa de jo at det var attack der. Da tenkte jeg ikke noe over på, vet du. Jeg har bare gått og gjort min egen ting. Jeg må ta over det siste outpostet.
Jeg er straks ved den siste outposten da, så det er jeg veldig fornøyd med. For da slipper jeg å fokusere på det. Ok, det er en Ice Guardian her. Åh, så brukte jeg bort flammerådet min i sted. Det er veldig typisk. Jeg vil håpe at Link klarer å komme seg bort litt fortest mulig. Åh nei, det ser ikke ut som det går bra over i Fort Athena. Nå er Link på vei der da. Ok, jeg må bare få ut den Guardian her. Dø! Ok, da bytter jeg til Link. Nå er jeg Fort Athena, og da mistet det litt liv der, se. Nå får vi se hvordan det her kommer til å gå da. Åh, Gud! Jeg liker ikke å være i lufta når jeg slåss mot en Lionel. Det ser ut som et eller annet som hindrer noe greier. Pura is moving toward the research lab. Kan det slutte å komme så mange monster imot her? Hva er det du skal bruke nå? Ok, du skal bruke... Jeg brukte på feiknapp! Jeg trykte feiknapp. Jeg er vekk før den Lionel kjører meg over. Ok, kan vi sende Zelda etter Pura? Vent, er det Impa? Pura? Følg etter Pura, Zelda, mens jeg prøver å ta ut den Lionel her. Thunderblade Ganon has appeared, of course. Ok, åh! Furrush! Akkurat når jeg skal bytte til Zelda. Ok, la oss bytte til Zelda. Her er Thunderblade Ganon. La oss kaste noen bomber på han. Taste my bombs. What?! Det er frykt, ass! Jeg kastet bomber på han, og likevel så ble jeg electrocuted. Jeg byttet feil karakter. Det var ikke meningen. Åh, Mifa driver bare tuller. Hun kan jo komme her og hjelpe. Nei, det var ikke Guardian jeg skulle slåss mot nå, da. Hvor er Thunderbite nå? Der er Thunderbite. Åh, herregud. Det er alt for mye som skjer. Jeg vet ikke hvem av dem som er det riktige. Det er sikkert den som bruker bomber, tenker jeg. Sånn, bra. Flourish! Det var så mye som skjedde på skjermen nå, altså. Det er skikkelig hektisk. Åh gud, hva skjer nå? La meg komme inn, jeg må bruke Weak Point Smash. Det er så stress. Dø! Ok, jeg fikk ut noen av klonene, tror jeg. Åh! Men, la meg bytte ut den ekte. Den ekte er der. Åh gud, det var på hengende håret, altså. Jeg trodde jeg skulle døve der. Nå tror jeg begge klonene blir borte, i hvert fall. Så er det kun den ekte... Men Link, kom deg inn i... Inn der, da. Å, herregud. Kan jeg ikke bare få en A-knapp? Det er alt jeg ber om. Få en A-knapp! Kan jeg lande? Ok, la oss bruke A-knappen vår. Jeg håper det her er kjempebra. Å, kult! Så bommet jeg! Kødder du med meg? Å, herregud, jeg blir irritert. Ok, vi bytte til Link. Jeg vinner fort Athena nå. Det er alt for mye stress her, altså. Det er alt for mye som skjer. Alt for mye som skjer her inne. Fort Athena har mistet masse liv. Det er ikke bra, ass. Du ser den blå barn der. Den er nesten nede. Det er så mye management her. Hadde det vært multiplayer, så hadde det vært så mye lettere. Ok, en av dem er borte, men det er... Oh my god, jeg rakk ikke. Det hjelper ikke å bruke det på en elektrisk Guardian der, men jeg kan bruke det på... HÄ?! Døde jeg av det der? What?! Det var et slag av... Ok, hvor langt tilbake er vi nå? Ok, så vi er der. Det er heldigvis ikke så langt tilbake da. Nå irriterer den så dæve der, jeg visste ikke at... Jeg ble bare attacket skikkelig hardt der. Der er Lionel død, heldigvis. Og jeg levelte opp, og det passet meg kjempebra, for da fikk jeg fullt liv. Men jeg må også få Silver Moblinen. Au! Ok, da føler jeg at det er trygt å gå ut fra Fort Athena, så da går vi ut her. Vi kan jo ta denne Guardian som bare blokkerer veien vår uten her. Og så må vi hjelpe Zelda og sånn med Thunderblade Ganon. Jeg vil bare få ut den Guardian her først. Ok, bra. Da er ikke den foran der og skaper problemer. Da kan vi fokusere på Thunderblade som var her. Der er en Thunderblade. Det er liksom, de har splittet seg opp, ser du sånn. Og her er alle å slåss. Jeg har en A-knapp da, så la oss bruke den. Det virker som de har klart seg ganske greit mot Thunderblade uten meg, ass. Faktisk. Det ser ut som de klarte seg ganske greit.
Vänta, nå. Okej, det funkar inte. Jag tänkte kanske funkar på han sin är i vattnet, men han är tönder så är kanske klart inte funkar. Allikevel, men jag måste pröva. Herregud. Men det funkar på mig, det gör det. Å nei, å nei, å nei, å nei. Selv innpå jeg stod bare der skiller den. Du har ikke vurdert å kanskje slåss mot Thunderblight Gen eller noe sånt? Ok, Weepo Smash. Holder dette her? Er dette alt? Jeg tror faktisk vi fikk det til. Av en eller annen grunn gikk det så mye bedre nå enn det gjorde i stad. I stad så gikk det jo ikke bra i det hele tatt. Så det er jo veldig bra. Jeg slår Guardians left and right her, jeg. Ok, bra. Da har vi fått det. Da må vi aide Purra sin vei. Og hit vi skal. Hei, Highland Captains. Hvordan står det til? Alt under kontroll. Windblight Gun has appeared nå. Det er fint, det. Men før jeg tenker på det, så må jeg ta ut en Fire Guardian her. Og så kan det enda flere Guardians. Det er fint. Jeg tror jeg ble i hvert fall kvitt den som var her. Men nå kom det en til med en gang, da. Akkurat når jeg ble quit Fire Guardian, så kommer det en Ice Guardian, men da bytter jeg til Linken, eller Zelda. Vi kan være Zelda. Og så må vi gå og ta ut selveste Windblight. Oh my god, den var svær! Den var gigantisk! Den så så mye større ut enn Thunderblight. Nei, kan du slutte å skyte på meg? Can you please stop? Smak på pilene mine. How do you like them light arrows? Liker du lysbildene mine, eller? Og så måtte det så klart være den silvermoblen her også, som ipper seg. Det er typisk. Jeg bytter til Link litt grann, jeg. Åh, jeg rakk det ikke. Åh, jeg rakk det ikke i det hele tatt. Jeg så vidt at det var et sånt bombetegn der. Men jeg rakk det her, da. Jeg rakk å bruke Stasis. Moblen, kom deg vekk fra meg. Jeg har ikke tid til din shenanigans nå. Flamme var bra på den. Jeg tror i hvert fall den sto i grasset. Og da blir det supereffektivt. Ok, ha det bra, Windblight Ganondorf. Eller Windblight Ganon, da. Det er ikke noe Ganondorf her. Ingen Dorf, bare Ganon. Det var litt av en latter innpå. Må jeg virkelig si, ass. Det var en fantastisk fin latter. Vi klarte det vi skulle der, da. Så da fikk vi Purra fram. Dit hun skulle. Så det er veldig bra. The Guardian and their allies have stopped moving for Fort Athena. Det er veldig bra. Hva er vi skal nå da? Hva er vårt neste mål? Ok, så hvis vi kommer oss i nærheten av Guardiansen, så angriper de. An usual Guardian has appeared in the plane. Det er sikkert sånn Malice Guardian. Ja, det var det det var. Ok, vi får gå og ta den da. Min favoritt ved Malice Guardian. Det passer meg egentlig perfekt. For da bare bytter jeg til Mifa med en gang. Nå! Der er han! Der er Malice Guardian. Defeat the Malice Guardian. Det skal vi prøve ut så godt vi kan på. It also showed up in... Åja, det er den samme, ja. Vi må stoppe den før den kommer til fortet. Det tror jeg vi skal få til, for jeg har stoppet den her nå. Så jeg bare klarer å ha den her, så burde det gå fint. Jeg har lyst til bare å få inn en weak point smash. Ok, du prøver deg på det der. Da gjør jeg det her. Da svarer jeg ditt angrep med det her, ass. Også en weak point smash. Og nå kommer snart Zelda og Link også, ser jeg på kartet. For å hjelpe Mifa mot Malice Guardian. Og da burde vi få til alt vi skal. Ok, det der tror jeg enden på linja for Malice Guardian. Men kan umulig overleve det der. Et stab av mestersverdet rett gjennom øyet. Og der klarte vi det faktisk. Vi klarte det, folkens.
Everyone, hear me now. With Calamity Ganon now awakened, here we stand at the threshold of the unimaginable. Despite that, we must not give in to defeat. We must not despair. We must stand and fight! Hyrule wields the divine beasts and their champions. We are armed with the knight whose sword will seal the darkness. And we shall strike with you! You brave soldiers! Everyone, you are mine to lead now. Calamity Ganon will be sealed away forever. The power I possess. Together, standing in strength, we begin our march. Hyrule's fight to rescue all within it is now. Well then, what did you want to tell me? What are you? Okay, Master Koga joined us. Top banana of the Yiga clan. The chief of the Yiga clan and the uniting force for his unwavering followers. He leaves all tasks save napping to his underlings. He works with the Hyrulean army to get revenge for his fallen friends. Men ok folkens, det var alt jeg hadde for denne episoden av Hyrule Warriors Age of Calamity. Tusen hjertelig takk for at du så på, og husk å abonner på kanalen, like videoen og kommentere nedenfor. Se dere i neste episode. Ha det bra!